Kristin, Kristus. Og lívið lættare ta med Jesus vi. Ser det som sannlagan eller den lik? Hei dit, jeg slår om VAKURLEIKI.FO til Dina Norberg som sitter kjøpet og i det så får vi det jogging av FLIPPIBRÆVID eller halv av i tog. Hette så bare tjej i røyene. VAKURLEIKI til en hjemmeside som vi tar som VAKURLEIKene i Bibelene, og som VAKURLEIKene og okkara ætbore og malbore og så ut av ber kunne æt som Kristin. Så det ganska så så vi inte samma stans som pleier vera när det chafar eldsnån och vi får ett söndagsdörmen och lätta. Och i det så kommer till passion i serien om Filippibrævið och vi får att ända första kapitel. Hvis ni inte har sett videon så är en liten länk här uppe så att ni kan switcha alla röjna och hitta sen i alla vid och det videon. Vi då snackar om Filippibrævið och är om näck vi kommer till ämnet till Bibeln är ju vi kommer för och och i det en mellan då som Black Lives Matter och under ämnen här på här så ganska kul tycker jag vill alla vi med lite hit en videon ahma. Och i det så har det jogging av vers 20-30 och i första kapitlet för ända kapitlen den första. Ganska onka det kan hur långt läses versen och det kan man läsa det på Facebook och Instagram. Här kommer man läsa versen ut och är en flott min till som det kan printa ut. Gå in och lägga telefonen som bakgrund eller kväta kan vara som tittar hot till hänga upp. Og I følge disse versene for dere, den der best skulle til livet lovtikkere som høskan gjør evangeliet Kristus er, for at jeg, om jeg nå kommer og sutcher tikkene, eller framværende kan få at høre om tikkene, at de standa fast i en anda, så tid vi øyne sal berger sammen i trunne, for trunne av evangeliet, og I omkom lett at tikkene rea mose om noen, til det mest om undergang, men tikkene om frelse og til fra gode. Tekkum er jo givet for Kristi skuld, ikke best at trykva han, men også en loja for hans skuld. Det er jo samme strøy som til søver kommer og nå høyre om meg. Så til hvert bibelstudio så gjør jeg alltid noen spurningar til som de kan bruke hvis det er en bibelbeltje, eller hvis de bare har ho og kava gypsy i en kapitlen, ganske gjøre en sånn personlig for tikkum. Første spurningar som jeg hadde til tikkum i samband med versen er, var det noen vers som stod ut for tikkum, eller noen åring, eller hva det kan være? För mig så det särskilt är att jag kan ungefär lätt kan ruva av motströmmen till en version undergång. Och jag syns att det var givet och som tycker god inte bara cykla men också en loja för hans skuld så det är en pastor av till FLG efter att vi ska som loja. Så första versen som vi får jogga är vers 20 och här har vi sett utskrifterna till kristna och jag lojas Kristus. Kanske säger sig självt för några dikon. Kristin, Kristus. Og I hesson versen så Jim Paulus vi ønner avværing til det kristne, da stender bæst skulle sitt liv av lovdekka som høskande evangeliet Kristus er. Paulus sier at de som kristen øya av lojas Kristus er. Tal sier himmelborgare er vi som har borgerskap i himmelig øya livet samsværende okkara heimsteg. Lukka så vel som de kjent av vi som føringar og tar vi det i Danmark eller Æsland, så ganske er det enda mer agent at vi er føringar at det her som okkara borgerskaper er. Og for okkara som hører til himmelen, eller okkara borgerskaper i himmelen, vi som kristen, ta øyre agent nokkon, i okkara ætbord og malbord, at det er ser sterkt at vi tar Kristus til. Og det er som tog at høyman sin et verkeløyde, vi innskjer at det som verkeløyde Bibelen og ætbord og malbord, at det er sast at vi tar Kristus til. Så vi har en verkan ætbord eller verkan malbord. Paulus sier at andalige støv okkara øyre vera kjønsk i okkara livet, okkara daglige livet. Det er for alle arbeids, det er for skola, det er vi gjør frider utrydd eller hva vi gjør. At tredje seg avhøyden om at okkara liv som kristen er samsværa vi okkara andalige støv, så høyder han avteg om å være støvfast, at halda fast. Paulus innskjer at lukka mykje hver kjemer at du har livsløy. Om Paulus er tjatøymon eller man fraværende, så innskjer han at fratta god tøyende om deg. At jeg standa fast i øyne anda og strues for evangeliet. Evangeliet er nemlig den kristna tryggven. Paulus sier at de kristne har øyne felaks fudjenda. Og tog er at det ikke bergast vik for en annan, men standa saman i møte fudjendanen, Satan. Sånne spørninger til ikon som kristen, hvordan livet vidt liv okkara sies at det er høskande evangeliet Kristus er?
Her husker jeg at vi kunne lese Bibelene og søke hver avhøyde man har lokken, så at vi velger å leve seg som Kristus ønsker. Og som et barn ønsker å glede som ferie, så ønsker vi som kristen å glede oss himmelske ferie. Og gjøre det som gleder han. Vi også noen små evner. Hvordan ber vi dere etter med andre? Hvordan forteller vi dere om Kristus? Her er videoen til. Også med det at dere andre liv en tilbyan. Her er videoen til. Også særlig med det at det kommer til forhold og sex og kjønneband så fremvis. God til ekte negativ om det, og God ønsker at vi gjør sånn at han vil, og vi følger sånn etter hans raven og bøkene, og han vil vite om det her. Det er en part av den serien som er i Kina, så er det 20 parter her som de kunne få gå og vite om alle ting, som man følger God etter, til det kommer til da man er single, til det kommer til forlovelse, til det kommer til kjønneband, til det kommer til akkurat Kina, til det kommer til kjensler, til det kommer til kærlighet, og så fremvis nekt til for det. Et annet er da vi får skole og kanskje bli litt eldre, og vi skulle ta støve til festivaler, alkohol og ball og så fremvis, og her har vi trutja personer til at vi tar noen støve som kristne, hvordan og jeg ber meg et og jeg som fører noen. Og siden husker jeg at som kristen så er det ikke noen lyst til at vi byer og at vi leser Guds ord, og her har vi noen video om det. Hvordan man kan granske Guds ord, hvordan man kan lese Guds ord. Jeg har også flere andre videoer av kanalen, og det er alt for å hjelpe til at jeg kan støve til vedkommende evner i samfunnet, og også hvordan vi som er kristne kunne leve og lykkes kristne mer og mer. Så hvordan livet vil leve akkurat som høskan gjør evangeliet kristne? Jo, det er vi å lese Bibelene, lese Guds ord, Guds rødt, og følge henne etter å leve samsvarende, så jeg faktisk ikke, her er også øvrigt vi er som personen. Han lykkes jo Kristus. Hvordan lykkes du Kristus? Jeg har lykkes det samme, så jeg vil lese Bibelene, komme kjenne henne, eller Guds ord, Guds rødt. Jeg vil lese om hvordan Jesus levde, og vi ser seg om fire, jeg kommer lykkes sånn mer og mer. Mer vil lese Bibelene, mer muligheter for anden at arbeide i akkurat liv i brød, og så blir mer liv Jesus. Hvordan er det kjønst at vi er himmelborgere? Jeg halte kan være rundt de små tingene, som jeg nevnte i største video, hvordan vi år og det nevnte jeg noe sørst om det at jeg valgte fra å si at jeg misbruker Guds navn, og det er det som jeg hører den jeg gjør, og det er som nesten kjent tilfeldig til at noen kjenner ikke om det vi OMG, at det measure, oh my god. Og det er det som jeg misbruker Guds navn, og man bruker det uten en virkelig sammenheng, eller tar også opphendig, eller at man bruker det, og det er så hjerteskjædet. Det som vi gjør at det er at vi bruker Guds navn, Guds ord, som noe vemmelig, eller noe olekkert. Da vi slår av felten og så kunne vi bruke de ringeste ordene, og man er hovedaksen, man sier at takk at døren til, eller sier en oi, og at vi bruker Guds navn i stedet for det, så tar vi Guds navn som er så høylagt og så størst og gjør det noe lagt. Dere ønsker noen har brukt navnet til mamma og som er bandjør, eller navnet til papen og som er bandjør. For jo, det har jo givet noen liv, det har oppfostrøkken og givet mat og klær, det er så mulig at vi har et liv i det. Og det er bare noe man ikke gjør. Og jeg også enda mer om Guds navn, at det er ikke rett at dreie det her nye og bruke det som det kan hatt, og vanvire det her. Vanlig at det kan skylde det som bedre. Her er også noen andre ord som jeg halde bare er uhøskende til en kristne, at takke på tungene som er verset sier. Og jeg halde det er noe som vi kan takke til dere. Og jeg halde at vi ber hokse med malbord, så blir det hokse om hvordan vi hokse. Og det kan også brød dere etbord. Så jeg halde det var viktig, og ordentlig vi kan ha det, og kanskje noe som de kan hokse om. Hvis det er noen andre hosgård, eller et eller annet som går til lagt til knæ hjertet, så kan det alltid vi mørke det i kommentaren, og gjøre noen utblåster som er Kristin. En annen spørsmål er, hvordan kan dere annerledes større kjønske dere daglige livet? Jeg hadde det snakket sånn om det. Hvis det var andre hosgård, eller også de vil ha bedre så du er velkommen vi mørke det under. Så får jeg granske vers 28. Paulus ikke heller ikke at de som er kristen skulle øktast fortjentene av evangeliet. At være øktaleser over benjen, høyest man er ætsøkter, forfilter, har en dobbelt antydning. Først er det tøymer som stryger som møte god i en anlæring, om øying, fortapping. Og siden er det tøymer som er kristne som stander møte fortjentene som røye,
og tekin frelso, en bjerging, en utver ure som strøye som vi tar i høymon. Og vi snakker litt om de 4 frelsene i sørste parste, og hette frelsen som nødt til på henne mulig sett i fremtiden og sier bare til endelig bjergingen at han sier frelsa troi, som vi nevnte om i sørste parste, dårliggjeringen. Og hette frelsens kristna fra ødelen røntgen, har lykket med ønsvel anden som vi endeløst til å si. Hette den sørste frelsen, den nummer 3, og hittet sørste parste vil si at jeg var så løsning til å snakke om til her nevner det om disse frelsene. Jeg kjenner et sitat i Emmas bibelskreinen. Tikkere øttalese skal være tøymen et alludan tekin vissan undergang, men tikkere ferdig at være et tilbudstekin frelse og tikkere. I hovedspredningen har nekket de opplevd av øttalese høst søkter at de var opplevd akkurat rævlig, men funnet trøst i Kristus og vite at ok, pjøsjer benjen til Kristus kommer. I hovedspredningen kristne, hvor kunne vi være øttalese for tøymen som styrer sin møte gode, som setter seg opp mot gode? Hvat okkara vevn? Jeg halde sverden spørsmålen at selv om mennesker kan gjøre oss så negvilt, og de kan enda ta livet av oss, så vet vi at okkara vevn ultimativt ligger mye hvat, men enda livet himmelen, og da skal vi alle øvre sammen i gode. Og tog nøydes oss ikke at øftast det ringeste som kan hende oss. Og så bringer jeg at fortjender okkara som ser seg opp mot gode, det i verleggen okkara fortjender eller Guds fortjender. Her skriva en stått tekst. En god anmelding til oss som Kristin å minnes til at de som setter seg opp imot evangelium og gode, setter seg ikke opp imot okkon, men gode, nemlig. Det er helst ikke okkon til vreka, men god. Gode tann, og vi vet at mennesker og verlig at øttast. Det stender om han i Marskos 28. Øttast ikke for tøymen å drepe liggame, men ikke for å drepe salene, når øttast helder han god, som kan forkomme bare sal og liggame i helvete. Så ofte i livet så øttast vi mange ting, og vi kjenner så godt at det i det samme, og opplever det samme som tid, at øttast sånne ting, men jeg vet også at enda, så nøydes man ikke øttast mennesker, man nøydes ikke at øttast satan, og fortjentene som stiller seg opp imot gode og evangelium. Han som virkelig skal øttast, det god, det er han som ræver iver ødlom, og han som skal døme middelmennesker, hver for til himmelen og hver for til helvete, og de som for til himmelen sånn det de som har sett seg av det Jesus Kristus, og finner sine synd utstryker jeg. Så det vers 20. Paulus ønsker at de i Filippe skulle ha ved hoa minnes til at de er fremme i kjærretter, at loja for Kristus ønsvel og trykva han. Og da sender jeg med bibelskreinen om Filippibrævið at en maver skriver at en av som var en kringsetter av en fortjendelige mannarvinkva av kinverjon, og han var bogaver. Han tok opp håndene for anlitet, og han tok henne fra etter. Da sa han at hånden var beia i blå. Da sender han kjente seg så felt han av høylen eldva, og han gledde større iver at han var råkna av å loja for Jesus her navn. Det ikke mestesverst, det ikke undersnærverst at selv lojing vil høyre høyt av tøyne som Kristin. Det samme så jeg vet at lærersvennerne skjøtt. Det sender i Apostelsen 5, 4-2-4. Ta kallet apostlene inn etter og låtet der hovlandja og forbodet dem å tale i navnet Jesu, så låtet der det fære. Det fører så bortsett fra han gleder om at det var helt nødvendig å være vannærdig for navnsens skuld, Jesus er navn. Og det går ikke opp at å lære hverandre hvem det i tempelen og i husen og kunngjør evangeliet om Jesus Kristus. For en kristne så gledes han øyne om at han vil være vannærdig for Jesus skuld. Og jeg halde at dette er så vi kan takke til anmelding som Kristin. Jeg spør deg, råkner det som fremme i kjærrett å loja for Kristus skuld? At det en pastor av å være Kristin ønsvel og trykk på han. Jeg halde ofte så ganske man nemlig ikke råkner det som fremme i kjærrett, og man føles ganske krenka igjen til onker spotta det for Jesus her navn, på grunn av at du er en kristen og at du velger livet som en kristen. Men satt at sier, så samme spørsmål så jeg vil ikke skammast eller være kjedd av det, men det er faktisk gledes til at vi er vannret for Jesus her skuld. Og til denne mest svært selv at det er hvordan Jesus løy for okkara skuld. Jeg så hun spør en spørning til at jeg sender sammen vi søgnaste pers og øsne, hva mitt liv som kristen? Hva snur mitt liv seg om? Jeg skriver en tekst i samband med disse spørningene.
Året Kristin var opprunalig til og til apostlasene var røpt som fyllde Jesus etter. Det var et eknevne og til fingo i valg og tekna trobla veien og fylgja Jesus etter. Hetta var ikke lettere tøyne for deg. De måtte først avnokna sine ekne syndjolister, miste viner og familie og skamma oss for tørra vel. At sett øtlen hesen var deg forfyllt. Hetta var vel uverlig kosta av menneskene eka. Og i det halda mennesker at de kan være Kristin og være viner heimsins, stole LGBT, trekke seg fotel for ball og leve som alt hvert annet menneske. Men Herre Jesus sier at vinskaper vi heimen fortjenskaper vi god, og at øyn kan bære tjene øynen Herre, ikke tvøymon. Støvan var ikke brøtt i det, til enn at eglet trobult vel at heka at fylgja Jesus etter. Men avbjørningen til okken i det å lære okken å skilje middelen. Hva næsta karriere å vinne andre mennesker for Jesus, og hva vinskaper vi heimen. Hette nekka som ekvelig tødninga mykje å skilje i middelen. Til vinskaper vi heimen fortjenskaper vi god. Ja, vi skulle elske andre mennesker, men nøy, vi må ikke si at nekka rett som god til dem som skøft. Vennerne kan godkjeve okken visdom å skilje i middelen. Hvis nekka ikke føler seg rekten av å lese dette som jeg skriver, så det samme ved meg i Jesus, tog jeg negativt som jeg skriver, det rækker øysene med, og det er godt å sørge at ja, jeg vil øysene tørre å lære bedre skille middelen hva næsta kærløgje, og fortelle menneskene frelsene, og hva vinskaper ved høymen. Og det er tønninger med å skilje månen til at øynene fortjenskaper mot det gode. Og det er også tog endevisning at God hjelp okken å skilje månen. Så er en spurningar til at hva det så benji for å luja for Kristi skuld? Hva skammes det, og hva gledes ikke? Og jeg tror at det er veldig mange av oss som er kristne i dag, som loja for Kristi skuld, da vi gjør det som er rett, vi sier sannere, vi går i andre mennesker, og vi opplever det totalt motsatte, og jeg vet om mennesker som opplever det. Og det er det som Paulus opplevde, han var sett i fangsel, for å gjøre godt, for å fortelle med oss, men han var dømt snakker som var skøft, og han skapte i ordet, og trykker til nærkere som vi som er kristne kommer å oppleve mer, ja. Og jeg vil bare si ved dere, hvis de opplever det, til det er Kristin, til det er det som er rett, ikke skammes. Og til får lot i løying om Jesus sier at Jesus han løy så nek for okken, og løy for han er trykker til for okken å skylde bedre hva Jesus får gjøre for okkar skuld, og kanskje vi får enda mer takksomme for just det som han gjør det for okken. Til det koster en så medlem, så da vi opplever at okker koster okken ekka, så får det virus med mer til som koster Jesus alt. Og trykker til øyne kan gjøre okken nøye til andre mennesker som lever i heimen og som dømer, som heimen dømer, at vise dem kærlighet og nøye til de videre skal de gjøre. Så er vi kommet til vers 30. Hette her ørende, det kan også omskrives høys, tekken er øysene givet fram i kjærretten, fyrmånen eller ærene av loja for Kristus. Så det var samme strøy som det så ut av mer, ta i være Filippe, og synes det øysene høyre at jeg er ui. Så spør jeg deg spørsmål, hva snur liv hins kristna om? Hva er endamalet vi okkar livet? Er det ikke å gjøre Kristus hagre? Jo, det er det nemlig. Og vi først, så er bekostningen av å gjøre Kristus hagre at vi loja, at vi mikka. Men jeg har bedt øye at min nokkuna, røyne hoksa som Paulus gjør, at om det så er døgnen mine lojing at Kristus er dørmetter, så er lojingen alt det best. Ta Kristin sier at livet som kristen er fantastisk, og livet er lettere til ham Jesus er vi. Sier det som sannlagan, eller er den lik? Jeg vil gjerne ha det tog om. Særlig sammen med dette verset tar Paulus sier at livet er en fremkjærlet. Jeg skriver en tekst i samband med spørningen som jeg kan lese for dere om. Sværet til enda spørningen kan fortelles som en søva. Det kan fortelles som en medver, så får han bor en flikkvære, og han møter en mann og sier hun og tør være en fallskjerm. Medveren sier hun at han får gjøre flikkværen lettere og bleitere og døyligere, han får kjenne fri, noen nerver av som fallskjermen, og best av noe så lender han også godt. Men det legger det sin medveren ikke større avherslo av det. Det er viktig å si på en medver fallskjermen, og han får en bord, og han skal nok beholde fallskjermen. Så sier medveren som får en bord, han tar fallskjermen fra henne mannen som møter henne ut ditt noen, han kører henne ryggen, og det første merket på denne veien er at hun er tung. Hun er ikke glad om han er en større fallskjerm, hun er ubehagelig, men som han lever i vønlig om at kanskje være det beste han får sette oss nye og kvile seg.
Han gonger inn der, og han må skåra seg inn mittlen rettjena til taskan fyllest så nek. Det en tung byra, bæra. Han setter seg nyer, spenner tryggdarbeltet, alt som da taskan fyller nek. Og så obehagelig han börjar svarta og ryggen styngre obehag. Hinne kring han flenna og spotta for fallskjermstaskarna. Han står taplig ut av sånn her. Han løyen, og ikke gonger så ser. Hvor skal bruka en fallskjerm? Har du unga du fløy fyrr? At enda så orskar mævren smår, og han blekar taskarna av seg og blir flåtet av gøymana lett borster. Så han aldri ser han att. Han glömmer allt om taskarna. Og han ser seg behagligt at han kjøper seg en bita. Som han pratar vi hinne i flåfæren. Det er dårligt å være normal helt sånn. Mitt under flåtøren hender til ovanta ja. Flåfæren nøylender, og øynens teg og har fallskjerm vera bjerga. Mæren hei finner skøyve informasjon, og han let liv. Det kostar jo hans liv. Hugsa til, hvordan jeg øves han hei oppleva alt, hei han finner rett informasjon. Hei mæren vil dødna sagt honom at hetta for ikke være nøkker behagelig byrra. Mennesker for å spotte og flenne at honom. Men at enda for det hava alt her verst, tog hesen fallskjermeren kunne bjerga honom livet om det nøylende, og alternativet var at han døye om flåfære nøylende. Jeg halde etter så støvende for negv som ble Kristin i det, eller som kallar seg Kristin, det halda at jeg velger at han nemmer livet, fullt av frie og glede, med sannløsning i tavn, at det er strave liv, og vi er spotta og forfyllt for å velge det som vi velger, at trykva det som vi trykva. Hette er det som vi døye sier menneskjon. Det er ikke lett å være Kristin, tvers imot det, til å være flentere, spotta over, folk for å røyne frøste det at livet liv er synd og vende Jesus i bætje, til det er stortligere i løtene. Og det ikke det? Jo, synd er alltid stortligere i løtene, men ikke ved dette til langere perspektiv, og ikke ved dette anvågen, så det ikke det verst, og i dag følger Jesus etter som han sier av alle det han. Så du er flentere spotta over folk for å røyne frøste til at livet liv ut i synd og vende Jesus i bætje, men vi viser i Jesus at enda er alt spott svart i strøy til verst. Tog enden er himmelen velet til Jesus. Men vrekar du Jesus, nå er det lov vi her, så er deien viser, ikke deien, men deien eldskjekferen. Hva er det da bedre alternativet? Er vi løg i himmelen, strøy og svarta her, eller ståttan ståttløyga og er vi løg i eldskjekferen? Nå er løtene velge det. Vånene kan hette som kristen, kjøret egne perspektiv, hva det virkelig kristne liv er. Om akkurat jeg finner ikke sjokk og sørsning og opplever også å behagelig som kristen, så vil jeg bare si at dette er kanskje den beste grundkjøringen for det, eller den beste våtten for det, at de virkelig er kristne, at de velger for Jesus etter, til Jesus lover, at velger vi til å følge hånden etter, så kommer vi til å oppleve forfølging, vi kommer til å oppleve svart og strøy. Hei dit, som sagt, det er ikke å booste videoen på nå, så det som jeg har bruk for er tilkærhjelp. Kom tid, døyles videoene, dama deg, vi merker, senda deg til vindfolk, til at de gjør det her, så slipper jeg ut til flere folk, og det slipper høyre seg tøytninger med årene om Jesus, evangeliet, og også vi som kristne og livet. Takk for det, og det er alltid velkommen vi merker noe under, om det er ofte til åsandøy, eller ofte til samtøy, ofte til å legge trett. Det er alltid avhøy tøy, og at få en dialog, en samtale sammen, med den tikkene som hitjer, og ja. Ja. Så tusen takk for det tok vi, og vi synes at neste torsdag. Takk for at vi holdt vi kapitul 2, så det er mega spent på. Og vi hadde lært ordentlig, og jeg ser ferien langt, og jeg synes bare sånn jeg frem til å lære mer. Og jeg lærer sånn jeg kører for å ta i 4 med. Og til de som har bøklebøk, så vil det ganske det at det nemlig tar man nærmest til da man ser seg 4 klasse. Og det er akkurat det jeg hadde. Så tusen takk for det, vi synes at det er neste torsdag. Bye! Så, nu får jag äta dörra. Tusen tack för att du tog det. Bye!